Hei! Velkommen tilbake til en ny vlogg med meg, med Henrik. Så jeg har jo nå laget en hashtag, sant? Det er en hashtag kjedgreier, sant? Så det er at dere får stille med de spørsmålene dere vil. Og da er det jo veldig gøy for meg å kunne svare på ting som dere faktisk lurer på. Fordi at kanalen begynner jo faktisk å bli noe av. Det er jo, vi kommer til å få 2000 subs i dag, tror jeg. Og det er jo helt sinnssykt. Og da synes jeg det er på tid at vi tar litt mer seriøse spørsmål. Og jeg så ett spørsmål nå, som jeg synes jeg hadde evne til å svare veldig bra på da. Spiller du Minecraft for views, eller fordi at du liker det godt? Hva er poenget med kanalen din, og hva har du som mål? Ok? Grunnen til at dette her er et bra spørsmål, altså jeg føler jeg må liksom elaborate litt, ikke sant? Fordi at det er mye kontekst her. Stand mikken min riktig. Vel, det som er greia er at jeg har jo drevet med League of Legends streaming i 2 år nå, sant? Før jeg begynte med YouTube. Og det jeg alltid har sagt til hvor at jeg aldri kommer til å begynne med Minecraft, fordi at jeg ikke liker det som et spill, jeg synes det er kjedelig. Altså fordi at det jeg liker, det spillet jeg liker, det er kompetitive spill. Spill sier at jeg får utfordre meg selv, jeg får forbedre meg selv, får spille mot andre. Altså hvis det ikke er interessant PvP i et spill, så synes jeg ikke spillet er interessant i seg selv. Minecraft har alltid vært denne merkelige gråsonen for meg, fordi at altså jeg spilte mye Minecraft. Når spillet var i alfa, 2009-2010-ish, da spilte jeg Minecraft. Og det var før jeg begynte med League, sant? Og så ble jeg glad i League. Og siden jeg har aldri vurdert å begynne med Minecraft igjen, fordi at jeg ble bare veldig, veldig forelsket i League, ikke sant? Og det er hvor siden det. Og da er det naturligvis merkelig for mye av publikummet mitt fra League of Legends, som nå ser at jeg har laget et par Minecraft-videoer. Altså, det er jo ikke så brutalt. Jeg har 4 Minecraft-videoer eller noe sånt til dags dato. Det er sånn, det er veldig lite av publikummet mitt i dag som forventer Minecraft, liksom. Men likevel, jeg har laget Minecraft-content, og jeg har planlagt å lage mer Minecraft-content i fremtiden, og derfor føler jeg at jeg vil gjøre en liten vlogg på det, og bare fortelle dere hvordan alt sammen er, og hvorfor det er sånn. Ok? Så det som er greia med Minecraft, det er at det er ikke min type spill, per se. Ok? Det er viktig å huske på, fordi at Minecraft er ikke min perfekte type spill. Fordi at det jeg liker best, det er sånne ting som League of Legends, super kompetitivt, super utfordrende, CS til en viss grad, altså, de type spillene er det jeg har likt best. Men jeg har forandret meg veldig mye. Jeg har forandret meg veldig mye i det siste. Jeg har ikke tenkt å bullshitte deg nå, ok? Jeg er faktisk så seriøs nå at jeg skal ta med brillen, ok? Minecraft er ikke favorittspillet mitt, ok? Ikke på noen som helst måte er det spillet mitt, ok? Det er et helt greit spill. Jeg har ikke noe særlig mot det. Folk reagerer jo naturligvis på at jeg lager Minecraft-content likevel. Og det er jo naturlig, jeg hater det ikke. Det som er greia er at dette leder litt sånn opp til hva andre delen av spørsmålet er, ikke sant? Hva er poenget med YouTube-kanalen min, ok? Hvorfor driver jeg med det jeg gjør? Og det er veldig enkelt og greit, fordi at det jeg vil med livet mitt, det jeg liker å gjøre, det jeg brenner for, ikke sant? Det er å lage humor, det er å lage komedie, det er å lage underholdning, ikke sant? Og det at jeg begynner å lage Minecraft-content med den bakgrunnen jeg har hatt, da forstår jeg jævlig godt at det ser ut som at jeg bare melker views, ikke sant? Fordi at det er mange folk som ser på Minecraft i Norge, rett og slett. Og det er ingenting å skyve under senga at å holde på med Minecraft gir det en fordel på YouTube. Men det som er poenget er at jeg hadde aldri spilt Minecraft, med mindre jeg hadde det gøy mens jeg lagde det. Og det som er greia er at selv om Minecraft ikke er det perfekte spillet for meg, og selv om jeg ikke får ekstremt mye glede av å sitte og spille Minecraft solo survival, så synes jeg det er sinnssykt gøy å lage innhold på det. Fordi jeg har funnet ut at Minecraft er et sinnssykt gøy spill å spille i lag med folk. Gjør collabs. Det er et perfekt collabs-spill, fordi at du har mulighet til å gjøre så mye. Og i praksis, når du sitter og spiller Minecraft, 2 stykker i lag, så er det basically bare et talkshow med Minecraft i bakgrunnen. Altså, når du ser på en Minecraft-let's play, ikke sant? En norsk Minecraft-let's play. Du ser ikke på det fordi at det er Minecraft. Det er ikke Minecraft som er grunnen til at det er bra innhold. For at Minecraft er et spill som gir veldig lite innhold i seg selv, på en måte, med mindre du spiller adventure maps, eller sånne Bed Wars, og de tingene der, ikke sant? I de tilfellene så er det faktisk Minecraft veldig mye content. Men, gjennomsnittlig, hvis du holder på med Minecraft Survival,
da kommer det ned til at det er Let's Playeren selv som er nødt til å lage innholdet. Altså, det er jeg som er nødt til å være underholdende. Det er jeg som er nødt til å gjøre den Minecraft Let's Playen underholdende. Og det er det jeg vil. Det er det jeg tenner på. Ikke sant? Jeg har lyst å bli en bedre underholdningsartist. Jeg vil bli en bedre entertainer. Jeg vil bli en bedre komiker. Jeg vil bli bedre på alt. Fordi at jeg er super shit på det akkurat nå. Jeg har holdt på med det i 2 år, men altså... Komikere blir ikke bra før de holdt på med humor og komedie i 20-30 år, liksom. Og det er det jeg vil, det er det som målet med kanalen min. Jeg har lyst til å fostre meg selv, jeg har lyst å jobbe meg opp til å bli en bedre entertainer. Og derfor er Minecraft et helt perfekt spill for meg, fordi at det lar meg jobbe med vennene mine, det lar meg lage videoer. Du kan for eksempel se på Terra Soup Force-videoen som jeg lagde med Truls, ikke sant? Det som er greia med den videoen er at det er, da spilte vi et adventure map, sant? Og det er et veldig fancy adventure map. Så det lager veldig mye action, og det er veldig mye som skjer hele tiden, sant? Og det er et veldig, det er en sånn veldig sånn showcase-aktig video, fordi at den videoen har ikke veldig mye med meg å gjøre. Det er ikke veldig mye med Truls å gjøre. Det er spillet som er i fokus. Fordi at det er så mye som skjer i spillet hele tiden, ok? Personlig, helt ærlig, jeg hadde det kjempegøy når jeg filmet denne videoen med Truls. Fordi at det var en dritkul adventure map. Altså, jeg har helt spilt sinnssykt mange adventure maps i min tid i Minecraft. Men akkurat det var faktisk veldig morsomt, og jeg har lyst til å gjøre flere adventure maps. Holy shit, det her er et merkelig tema, for jeg har på en måte ikke tenkt over det så sinnssykt mye, egentlig. Faktum er at Minecraft i seg selv, å spille Minecraft Survival, det er ikke utrolig morsomt. Og jeg liker det. Jeg liker at det ikke er så utrolig morsomt. Jeg liker at det utfordrer meg. Jeg liker at det setter liksom, det gjør at jeg er nødt til å performe bedre, og det gjør at jeg er nødt til å snakke hele tiden, og det gjør at jeg må prøve å holde ting i gang, ikke sant? Og... det gjør det automatisk litt vanskelig å let's playere. Minecraft er et litt sånn vanskelig spill å let's play, for det skjer ikke ting hele tiden. Det er ikke super underholdende hvis du sitter og bare sånn, ja, nå skal vi hogge ned et tre. Skal vi legge et hus. Det blir artig. Jeps. Så i oppsummering. Jeg hadde aldri lagd content som jeg ikke hadde gøy mens jeg laget, ok? Hadde jeg spilt Minecraft solo, så hadde jeg ikke syntes det hadde vært gøy, og det er derfor jeg aldri laget noe Minecraft solo. Jeg filmet litt med en Ole, sant? Jeg la ut 1 eller 2 videoer jeg la med en Ole, der jeg og han startet en survival let's play. Og du har kanskje fått med deg at den ikke kommer ut lenger. Ja, det er fordi at det ble ganske dårlig. Jeg ble ikke fornøyd med det, jeg synes jeg performet dritdårlig i det. Og, altså... selv det skjedde et par interessante ting, og det ble litt morsomt i de neste par-tre episoderne, men jeg synes ikke jeg lagde bra innhold på det. Jeg synes ikke jeg var i godt humør når jeg lagde videoen. Derfor kom det ikke ut for meg. Jeg kommer ikke til å publisere noe jeg ikke er fornøyd med. Altså, jeg er sikkert 20-30 videoer som jeg ikke har publisert fordi jeg ikke er fornøyd med det. Og det er fordi at jeg setter veldig høye standarder til meg selv. Og jeg pusher alltid meg selv til å lage så bra innhold som mulig. Og jeg vet at jeg er en jævlig dårlig YouTuber akkurat nå. Men det er jo derfor jeg holder på med YouTube, sant? Fordi at jeg har lyst til å bli en bedre entertainer. Og Minecraft er et spill som fungerer veldig fint til det. For da får jeg gjøre det i lag med folk. Det setter store krav til meg. Og gir meg rom til å forbedre meg som en entertainer. Altså, jeg ser at fra det spørsmålet, utifra måten det spørsmålet er formulert på, så ser det ut som at det er en som tenker at... at grunnen til at kanalen min er vokst så mye er Minecraft. Og det er mest sannsynlig ikke det, helt ærlig. Kanalen min tok ikke av før russetid begynte å komme ut, liksom. Og jeg synes russetid var en bra serie. Det var bra for å få meg i gang. Og det fikk på en måte showcase hvordan jeg er når jeg ikke sitter med PC-en. Og det er liksom det jeg prøver å få mer overført nå, på en måte. For å få litt mer av den barnslige gleden som jeg er så glad i å få over på kamera, sant? Og det er mye lettere å gjøre for meg når jeg er ute og springer med en selfie-stick, for da føler jeg meg som en liten drittunge. Og det liker jeg veldig, veldig godt. Så det er den retningen jeg er på vei, da. Håper jeg. Hver gang jeg setter på det kamera her, hver gang jeg setter meg når jeg skal filme noe som helst, så tenker jeg at nå skal jeg være friere, nå skal jeg være mer åpen, nå skal jeg være mer avslappet, ikke sant? Få folk til å smile, ikke sant? Og det er jo det som er målet mitt. Gjør meg selv til en bedre entertainer. Og så har du alle disse grunnverdiene som var grunnen til at jeg begynte å streame i første omgang. Få folk til å smile, klare å gjøre folk sin dag litt bedre. Være en del av folk sine liv. Altså, herregud, det er jo det jeg alltid har stått for. Og naturlig stender jeg fortsatt med det. Så jeg vil ikke at noen skal føle at jeg er en sellout fordi at jeg har et par Minecraft-videoer på kanalen min. For jeg føler meg helt
helt seriøst, ikke som en sellout, fordi at jeg har gjort litt Minecraft. Så lenge det er bra innhold, så spiller det ingen rolle for meg hva spillet er, fordi at hovedfokuset på kanalen min skal være meg. Fordi at det er sånn jeg ser på kanalen min i hvert fall, det er en form for meg å få videreført personligheten min. Og jeg vil at folk skal bli glad i meg som person, fordi at jeg lager bra humor. Og jeg kommer til å jobbe hver dag med å bli en bedre humorist. Jeg kommer til å jobbe hver dag med å bli en bedre entertainer. For det er det som er målet mitt. Fordi at det er det jeg vil jobbe med. Det er det eneste jeg brenner for. Og det er det jeg forhåpentligvis kan hjelpe med i mange år fremover. Så jeg håper jeg klarte å svare på det spørsmålet sånn halvveis greit. Yes, fortsett å stille spørsmål med hashtaggen Ched. Og så blir det kanskje flere sånne rats som det her. Jeg håper jeg klarte å få frem poenget mitt skikkelig. Det er veldig vanskelig å forklare for så vidt. Jeg føler det er mye vanskeligere å forklare enn det burde være, egentlig. Men jeg tror jeg fikk frem poenget. Ok, tusen takk for at du så på denne videoen her. Jeg elsker deg sinnssykt mye. Ha en fin dag! Og så se oss med neste gang.